Hei sånn, og velkommen tilbake til YouTube-livet. I forrige episode så ble vi en YouTuber. Og det gikk dritbra, folk elsker episoderne våre. Og, dude, holy shit! Lords of Lol, Annie er vanskelig. Snart tjent meg $10. Det er sånn, nesten like mye, så jeg tjent i all min tid på YouTube. Det er jo epic. Nå ser det ut som om jeg ser veldig svolten her. Hvordan jeg spiser? Left click on your bedroom door and choose eat. Åja, ok. Var ikke vanskeligere enn denne. Eting er vanskelig. Sånn, jeg har aldri fått til eting selv. Alt var et merkelig konsept for meg. Glemmer alltid å ete. Ah! What the fuck? Forsvant hele spillet. Det var mystisk. Ok, vi er tilbake. Og vi har alt loadet opp. You're losing subscribers, you should make more videos. Fort som fuck! Vi er over 3000 allerede! Nei, vi må lage lol-video til, ass. Ok. Vi er tilbake på å framkalle dæmoner og alt det helvete, vet du. Ok, League of Giants. Ok. Ligaen av... Late faenskap. Ok? Og så 4 utropstegn, ikke sant? Og så smiler fjes. Eller nei, det er sånn sjokka fjes, sånn. Ok? Perfekt! Elsker det! Og så spiller hun lol med handheld! Hvem som spiller handheld lol? Hallo! Veldig viktig å si hei i starten. Si hei til publikum, ikke sant? Dritviktig. Og så har vi en happy expression, det er viktig. Og så gjør vi en professional comment. Dette er veldig, veldig, veldig bra grafikk. Elsker det. Yes. Og så bare tek vi etter. Jeg har ikke noe som passer her da, så jeg tror jeg tek murderous look egentlig. Bare for at den tek lite points, ikke sant? Perfekt. Ok, så tek oss... Vi må prøve å linke samme ting her, da. Den går sammen med... Den, som går sammen med... Ingenting. What the fuck? Editing er vanskelig! Den går sammen med... Den! Ey! Perfekt! Ok, så legger vi oss til en titel. Great color. Perfekt! Ikke sant, for nå tok jeg mye performance. Jeg tror det er veldig smart, fordi at... Veldig som i mine videoer, så handler det veldig om... Å gjøre en ting veldig, veldig bra. Vi trenger ikke gjøre alt OK. Altså, hvis du gjør alt OK, så er det bare en OK YouTuber. Hvis du har veldig, veldig bra performance, da er du en veldig, veldig bra performer. Ikke sant? Åh, du, de ødela PC-en min. Jeg tror jeg performer litt for bra der. Left click on your computer and press info. Ok. Fix den for $20. Eller oppgrader den. Kan du prøve å oppgradere? Hva er det kostet da? Nei, det var dyrt. Dette var dyrt. Dette likte ikke han, Henrik. Ok, vi tenker bare å fikse den. Wow, serr. Wow, serr, du kaller en YouTuber, og du klarer ikke å fikse PC-en din selv engang. Come on, de er et Google-søk vekk! Det er ikke vanskelig å fikse en PC! Wow, dude, det der er dårlig YouTubing. Ok, jeg vil ha en oppgradering til det, altså. Jeg er fortsatt fornøyd med webcamen mitt. Jeg hater at webcamen mitt er så dårlig bilde på, men jeg får vel ikke kjøpe noe mer. Og så ser jeg ikke, hvorfor det heter Black Whale, dude. Vi stamper Black Shark, ikke sant? Åh, fantastisk. Jeg ser ikke poenget med å kjøpe en Black Whale, fordi at jeg ser ikke ut som jeg får noe mer ut av den. Får ikke noe bedre kvalitet på videoene mine av å ha skitt i tastatur og mus, liksom. Det går fint an det. Nei, I'm good. Ok, hvordan den her går da? Ligaen av late faenskap. Åh, 60! Haha! Like this, like ratio, den er jo gjennom taket. Og så tenk oss å promote den.
Åja! Det blir perfekt! Ses på kommentsa. I love watching this League of Giants gameplay. Very interesting! The best part of this video is its script! Det er ikke sant? Fordi at de tok den greia som ga den med script på, ikke sant? Men seriøst, hvem som sier det? Hvem som sier? Ha, shit, dette! Den lesbien var bra planlagt, dude. Den lesbien var bra planlagt. Ingen noen har sagt dette til meg! Ingen noen har sagt dette til meg! Dette var bra planlagt video, Henrik. Det var flott. Bra at du satt deg ned og planla hvordan du skulle lage denne videoen her. Da har jeg sagt tusen takk for det! Tusen takk for det! Tok meg lang tid å planlegge denne videoen her. Det er egentlig ikke noe... Altså, eneste videoen jeg planlegger er jo... vloggen min og... og historien min, men... You know, likevel! Come on! Den her skal hette... Den her skal hette... Dette mesterverket skal hette... lol. Det er jammen lol det. Shit, din alder nok en gang. Åh, jeg elsker det. Ok, cool greeting. Hallo publikum. Velkommen til denne videoen. Så mosen meg på med en profesjonell kommentar. Ikke sant? Annie, hun er ikke kul, vet du, for at hun bruker å kaste sånn mensballer på deg. Og så tenker jeg en syn kommentar, vet du. Åh, jeg ble drept! Det var ikke skrept. Vet ikke hva skrept betyr en gang. Og jeg så begynner oss med den, og så den, og så... Vent, det her er jo... Ok, det her er bra for starten. Vent nå. Så stek den... Hvis jeg stek den dit nå. Ja, det henger sammen sånn halvveis. Det får jeg gå. Og så tek oss litt av den, ikke sant? Perfekt. Åh, videokvalitet! Åh, gjennom taket som vanlig. Utsøkt. Åh. You studied almost nothing this week. I hope next week is better. Men hvordan gjør jeg det da? Ikke å la seg selv, eller var det fordi jeg trykte på de knappene? Vent nå, går det an? Gjør seg klappeprøve. Hvordan jeg studerer da? Vent, må jeg bare gå ut døra da? Ja, ok. Altså, vi bor tross alt hjemme, folkens. Vi går på skole, vi bor hjemme. Jeg synes jo mamma fortjener at oss i hvert fall prøver litt å bestå, ok? Og så tek vi litt til. Vi tek det på innerspurten, ass. Vi tek bare å studere alt sammen på en sleng. Men nå tror jeg publikum begynner å savne oss. Nå tror jeg faktisk publikum vårt begynner å savne oss, så vi må faktisk lage en video nå. I lynende fart. Ok. Ja, lol er fortsatt på 100, da. Så vi kjører på med den. Hvorfor du stikk? Hallo? What the fuck? Kom i publikummet ditt! Kan ikke gå fra publikummet ditt, sånn som der! Må lage video! Åh, nice! Ok, får et gratis spill. Ja, ja. Nå må vi lage en lol-video i lynende fart, altså. Men når du skal lage et navn, så er det viktig å få på et bra ordspill, og da... Det heter... League of Giants, så da kan vi ta... Ligaen... av... kjempe...
Jeg prøver å komme på noe skrivevær som er litt barnevennlig. Ligaen av kjempe... Av kjempe... Bananer! Ja da, det får jeg gå. Ok, vink hei. Hallo, ja. Check, check. Skjer med det. Singing comment. Nei, vi tar happy expression. Det tar litt mindre, ikke sant? Funny comment. Unfunny comment. vi må få opp... Da er den her. Ja. Professional comment. Men dette er den siste, så da må jeg ta et eller annet stort noe. Og da vil jeg ha post-production, og det er den her. Ja. Nå blir det bra, vet du. Nå har jeg med masse fint opplegg. Hello, do you like your current phone company? I'm sure you don't. Mobifone is offering you a faster internet connection. You'll only have to pay $20 for it. Aldri, aldri leve. Bullshit, helt sikkert skam uansett. Garantert skam. Sånn, og så den, og så den. Yeah! Ja, interesten er ned på 52% nå, da. Og det er ikke helt bra. Det var bedre enn interesten var godt over. Jeg kan prøve å bytte til en annen spill nå neste gang. Do you want to chat? Aldri. Heng deg selv. Jeg liker ikke venner. Jeg har aldri brydd meg om venner. Det er gaming jeg helper med, skjønner du. Ok, jeg vil ikke spille noe annet. Først må jeg spise. Så kan vi ta oss og lese comments imens. Det er det. Lol, det er jammen lol, det. League of Giants gameplay videos are not that common right now. Good for you. Loving. Best game I've ever played. Can't believe that a self-proclaimed YouTuber is that bad at editing. Dude, fuck deg! Fuck deg! Her lå jeg mitt hjerte og sjel inn i den editingen der. Så kjenner du jo bare, nei da. Nei da, var dårlig da. Ja da. Ok, nå skal vi lage lovely Amish gameplay. Lovely Amish. Ok, det er ganske godt type det. Lovely Amish. Kjære Amisher. Dere suger og har teite hatter. Kissy face. Hallo? Hva er det her da? Empire Planet? Det er jo dødsgammelt. Og jeg driver fortsatt å prosesse denne videoen her, ja. Well, kanskje jeg skulle tatt den telefondealen for raskere internett. The long-awaited game Counter-Streak has been released. Åh, dude, det må jeg ha med. What? Computer is working. Åh, jeg er så fordi den driver å laste opp, så kan jeg ikke gå på internett. Det er dumt. Det er dumt. Men nå må jeg seriøst få laget meg til spillet her. Amisher er teite og har dårlig klesstil. Imo. Ok, vink hei. Hallo, ja. Skjer med deg. Murderous look, hallo? Skal jeg drepe deg med en bakt potet? Off-topic comment. Oi, sjå! Det er sol ut! professional comment. Det... Var virkelig fint vær ute hvis det andre sjekket.
Åh, perfekt! Perfekt editing! Åh, elsker det. Der, ja. Perfekt. Åh, ja! Ah, yes! Ny rekord, boys! Fantastisk. Den der kommer til å gjøre det dritbra. Jeg kødder ikke, hvis jeg får en eneste kommentar om at jeg har dårlig editing på den der. Åh, da er det ut med motorsaga. Da er det dårlig jakt. Det er en perfekt redigert video. Det var perfekt på alle mulige himmelsmåter. Ok, hvordan går med den her da? Ligaen av kjempebananer. I can't believe that self-proclaimed YouTuber is that bad at editing. Take some classes. Åh, dude, går det an å ta classes? Det er bare et dårlig comment, altså. Egentlig betyr noe. Du må høre på hatet ditt. Du kan ta og studere nå. Se vi har videoer ute. Oh shit. Ikke bli januar. Ikke bli 29 januar. Da blir krig. Og så står bare mamma her og venter på meg, da. Skal vi få kjeft nå, da? Åja. Fikk en klem. You studied a lot. Damn! Wow! Ok, nå lurer jeg på én ting her. Hvem her har noen gang vært ute, og så kom time, for så finner morsi sitte på rommet sitt. Og så får du bare en klem, og så sier hun at du er stolt av deg. Hvor ofte gjør mødre det, hæ? En mor har aldri gadda å sitte og vente på deg, på at du skulle komme med en bære så hun kunne skryte av deg. Det er bullshit. Det er ikke sånn ekte å være å fungere, dessverre. Nei, jeg skal ikke på en koffe. Heng deg selv! Trenger ikke venner. Idea. Upgrade. Ja da, det høres som en plan. Man har bedre PC, vet du. Ok, vent da. Det er jo ingenting jeg kan kjøpe. Det er ikke noe jeg vil kjøpe. Ok. Vent litt nå. Hva er det her da? Åh, XP! Åh! Det er jo epic! Åh, det der er tasksa min, så jeg skulle følt hele veien det, ja. Åh, derfor er det sitt XP, ja. Talent points? Åh, det er talent points? Hallo? Det er jo epic! Åh, så tøft! Ok. Her er det. Platforming, racing, sports, sandbox, puzzle, and social games yield 10% more likes. Record your first gameplay session to give your viewers a taste of the game. Ja, det er bra. Det er god plan. Gain 6% more subscribers with first impressions. Ok. Da gjør vi en first impression. Åh, jeg vil ha det her. Jeg vil ha dette her. Dette jeg fikk opplegg om at det hadde kommet ut, vet du. Dette her nye spillet heter Counter-Streak. Der ja, ok. Counter-Streak, det kjører meg på med. Med kneisa på med det, vet du. Ok, men hva er det for noe da? Empire Planet 2 gameplay? Er det noe jeg må gjøre? Er det liksom... Dette ser ut som noe jeg tvinger meg til å gjøre, liksom. Making a gameplay video is really easy. Fuck, du, de har allerede gjort det her! Jeg vil ha spillet, ass. Jeg har allerede gjort det greiene her. Jeg skal ikke på noen convention.
You listen, subscribe, you should make more videos. Ja, ja, fort av meg! Helvete! New gaming video. Counter-Strike. First impressions. Oh, yes! Kjør på. Counter-Strike. Mer som... Kønt. Kuntestreik. Mer som kuntestreik. hvis du bare kunne bli betalt og få suksess på YouTube utifra hvor flink du er på ordspill, da har jeg jo fint opplegg for meg. Det har jeg likt. Murderous look. Happy expression. Så fuck det, vet du. Ja, nei, ta spillet her. Masse skyting. Veldig nice. 10 av 10. Onani. Gå på ski og ta deg en sni. Sånn. Og så hiv meg inn noe soft focus. Og noe sånt. Så blir det bra. Åh, det driter interest på dere, da. Oi, brett med sielek, så kall meg Magda! Oh, what the fuck? That was sick! That was crazy! Du, han saftsuse. Det er det verste jeg har hørt. Ok. Hva er det for noe, da? You earned a new card. Åja, ok. Det er nye ting jeg kan legge til videoen mine. Det er jo epic. Jeg har sett seg for lenge siden. You're great this month's test. Å, se! Det er jo ikke feil! Det er jo ikke... Mamma! What the fuck, dude? Se! Er ikke en treer, da? Hvem som tek PC-en til sånn sin for... Nå kjenner jeg at jeg ble helt steikiltrande, altså. Hva er dette her for noe? Du, han breller det. Jeg skal promote denne videoen her. Var det så dårlig humør, nå må jeg... Skal vise deg. Jeg skal vise alle sammen. Verden skal få hørt se min vrede. Med ny gaming-video! Empire Planet, vi må tilbake, dude. Vi må tilbake i tid for å få til det her. Vi skal lage en heftig gameplay-video. Av Empire Planet. Hata verden, og spesielt mamma. Alkoholiker forresten. Exposed. Videoen er kjent å ta over internett. Skal ødelegge livet til jævla mamma. What the fuck, dude? Du kan ikke sette deg. Du kan ikke ta. Jeg fikk en treer på den prøven, samtidig så jeg har 11.000 subs på YouTube. Hvor... sammen da! Helt idiot! Det er det dummeste jeg har hørt! Det er det dummeste jeg har hørt! Så skal jeg ødelegge livet henne. Gjør som meg, barn. Følg mitt eksempel. Hvis mor din tek PC-en din, gå på internett og ødelegg livet henne, ok? Bannares fettkjæring. Sånn, perfekt. Så tenker vi den. Og den. Den ble faktisk ganske bra editet, da. Jeg kan ta lasten opp, da. Ja, Ranchat, jeg er det dritdårlig, men jeg kan ta lasten opp likevel. Det går fint. You studied almost nothing. Du er kanskje sint nå, men bare vent. Bare vent til Facebook-flommen kommer. Livet ditt er ødelagt, mor. Da hører du ikke mye du skulle sagt, da.
Hehehe. Making a gameplay video is really easy. Think about it. What the f... Ja, men jeg har jo gjort det. Jeg har laget masse gamingvideoer, jeg. Vet ikke da? Ikke? Come on. Jeg må få vekk noen greier her, da. Jeg blir litt sånn satt ut hvis jeg ikke blir kvitt den. Den greia her. Ok, så får vi se kalenderen da. Testdate 28. februar. Ja, vi kan nå godt ta og studere da. Ticket price, $100. Aldri i livet. Nekta betale for sånn. Hva er det her for noe? Empire Planet bullshit. Woo! Empire Planet er jo så 2003. Jeg skal ikke sitte og spille Empire Planet, jeg. Upload a vlog. Ok, der da. Hvordan jeg gjør det da? Hvordan jeg lager en vlog? Må jeg kjøpe et kamera? Nei, men kanskje spiller forteller meg det da? De må nå ha noe guide-greier. Talking about the first thing that goes through my head is great. And if I can do it anywhere, even better. Hvordan jeg gjør det da? Jaja, det får vi finne ut neste episode i hvert fall. Tusen takk for at du så på, jeg elsker deg. Og, you know, vi ses neste gang. Ha det bra.